hard konkurranse. Dette Senkveld-duellen. Raskest opp gallepiggen, og våre motstandere ingen ringere enn Petter Stordalen og Jan Fredrik Karlsen. Ja, ja. Velkommen, gutter. Tusen takk. Takk for sist. Takk for sist, ja. Dere jo kompiser. Hvordan møttes dere? Nei, det jo sånn at jeg pleier å si det sånn at man bør ikke gjøre business med kamerater, men man kan få kamerater gjennom business. Og det var egentlig sånn vi møttes. Jan Fredrik, han var hoffleverandør av alle gode løsninger, som jeg fikk skryt når han gjorde jobben. Tenkte jeg, sånn kar jo bra å bli bedre venner med. Sånn startet det. Hvordan synes dere fungerte sammen oppover fjellet der? Altså, jeg tror på mange måter at jeg har møtt min overmann når det gjelder energi, mot og begeistering. Og en som drar på skikkelig, fordi at han er så utrolig godt trent, og vi startet på en måte likt. Men når vi var på vei oppover, så følte jeg at jeg dabba, mens fortsatt Petter var der oppe. Men han skal ha for det, at han klarer å motivere så mye til å pushe det aller meste ut av meg. Da. Nå skal vi få se dette her. Altså, etter forrige ukes nederlag, beklager den, Harald. Ja, jo, jeg gjorde så godt jeg kunne. Etter forrige finale så ligger vi da nå under 3-5, og hvis ikke vi vinner i dag, så nærmer vi oss faretruende denne straffen. Ja, og den er det jo dere der hjemme som bestemmer hva blir. Gå inn på TV2.no, send inn forslaget ditt. Hyggelig om du er litt grei. Ja. Denne gangen så var det Norges høyeste fjell, Gallepiggen, 2468 meter over havet som skulle bestiges. Ja, og for å gjøre det litt ekstra utfordrende, som jeg vet Jan Fredrik satt stor pris på, så fikk vi utdelt hver vår sekk med en vekt på 10 kilo. Vi startet med 2 timers mellomrom, og aner ikke hvem som var raskest. I dag har jeg en sinnssykt god følelse, Thomas. Slik gikk det da vi skulle bestige Gallepiggen. Hvor lang tid tror du kommer til å bruke opp der? Jeg tror vi bruker 3 timer. Kanskje 2.59. Men hvor lang tid regner dere med å bruke? Jeg tror vi bruker mellom 3,5 og 4,5 timer. 3,5 og 4 timer? Gru meg nå. Gru deg? Det blir hemmelig, vet du. Ikke stress. Vi tar helt piano. Vi går inn. Du går først. Det går fint. Da er vi klare til å bestige Gallepiggen. Gutta her er først ute. Vi går først etter 2 timer. Ja, for da er vi sikre på at vi ikke vet hvordan det går. Lykke til! Lykke til, Moder. Lykke til, ja. Lykke til. Veldig fint. Ha det. Til høyre til Gallepiggen. Dette er farten vi holder, Jan Fredrik. Ja. Ikke fortere. Det er sekken, det er helt dust ut, altså. En ting er bare sikkert at er det 2 karer vi ikke kan tape for, så er det de 2 skravlebøttene der. Det går. Sånn høylig sånn brøling. Hei, ut opp til du, da! Fra Karlsson, det virker vi ikke. Er du klar til mål? Ja. Skal vi ta den? Ja. Kom igjen. Karlsson, ikke noe ulykker her. Harald, hvis vi har blitt værfast nå, ja. Hadde vi vært lov til å spise hverandre da, ja, så hadde du aldri blitt mye fortere enn meg. Jeg tror du er litt softere enn meg også. Ja. Jeg tror du er en god, mør indrefilet. Hvor føler du verst den? Hva? Hvor er det kjennende med? Fisken? Ja. Her? Ja. Hva kjenner du helt i beina? Ok, ta sekken din, vi er på toppen bare. Ja, hvor er det? Jeg tenkte bare de 200 meter der, så ikke du får noe problem med lysken. Går det litt fort nå? Ja, jeg går så fort jeg kan her nå, altså. Man har funnet at det er taktisk lukt, og at Harald tar mer vekt. Fordi jeg begynner å bli litt kjørt, og han har mye mer å gå på. Er du helt trønne, bare? Hæ? Er du helt trønne, bare er du tungt, altså. Du må si fra hvis det blir for tungt. Er du galt? Ikke gjør sånn dumt da, altså. Nei, det går ikke det. Kjønner du? Å, her er det godt, ja. Det er din første fall. Hæ? Jeg er veldig glad vi har deg, Harald. Ikke en ivrig Petter Stordalen. Åh, det er så gæren! Fy faen, Petter! Jeg vurderer til å skli etter den bygden jeg sier Thomas har alltid ikke sjans! Det er gæren, det. Det er så gæren! Hver dag du går i li og fjell, en vinterdag, en sommerkveld, lølølølølø. Sånn er vi først. Masse energi. Energi, mot og begeistring. Hva synes du om Harald sitt forslag? Om denne tunge sekken?
forbanna idiot, ass. Men gi opp det! Ikke faen! Vi er og går i fjell. Og farten den er fin. Så jeg går bak deg, Karlsen. Og passe på at du holder bra nok fart. Og vi kommer opp fjellsida her i et jævlig tempo nå, så Thomas og de får sett at det går unna. Det er ikke toppen. Jo, det er nesten toppen. Ikke nærmere på toppen. Jo, det er snart toppen. Mål skal være som fjell, Karlsen. Høye og synlige. Kom igjen, Karlsen! Nå har det vært utrolig rent, man. Og topp, nesten. Ja, all vekt. Kjenner du beina nå? Vi skal bytte litt tilbake her, altså. Skal vi gjøre det? Jeg tror du har brukt i overkant mye krefter som du trenger på luften. Jeg kan få ta det over kneika for noe. Ja. Jeg merker på deg, for jeg er uvant å se deg sånn. Ja. Og det betyr at du har gjort litt for hardt. Åh, fy faen. 2200, Karlsen. Er det flere å si topp stemning? Nei, men vi må gå! Topp stemning, glede og hygge. Opp.com. Ok, da vi prøver å sette opp tempo litt. Da gir vi gjerne små! Ja, men jeg står jo på! Slapp av nå, da! Det er litt moro dette her, håper ikke det er noe mye. Moro og tur. Da er det ikke så langt igjen. Det er bra sånn, da. Hvor er det mye? Ja. Kom igjen, Karsten! 2400! Og 69! Idol-Donna Karlsen og Hotelstordalen, vi knuste! Ja, bra jobba! Bra jobba! Til å kåre kveldens vinnere så har vi med oss fra Spiterskjulen ved foten av Rollepiggen i en stor applaus til Bente Sulheim Ovesen! Ja, Bente, du har sett mange bestige Rollepiggen tidligere. Det er helt riktig. Vet du hva rekorden er? Ja, altså rekorden er 1 time og 4 minutter. Det var Reidar Bekkemellom som sette den rekorden i 1967, og den var da... Det er vel ikke riktig slik offisiell etter dagens krav til måling, men godt nok sjekka. Nå er vi veldig spente på resultatet. Ja, det er jo. Ja, nå er jeg kjempespent. Og med bein til Karsten i kjærlighet. Koselig å få skutt, men hjelper ikke hvis du kan. Ser du da? Jeg er ikke lov å kikke. Nei. Vi må holde vekk. Vi må ikke se. Det ene laget, det gikk til toppen på 3 timer og 28 minutter. 3:28. Oi, det andre laget gikk på 3 timer og 21 minutter. Altså kun 7 minutter imellom her. Det var meget, meget jevnt. Vinnerne er... Thomas Harald! Kurt Nielsen!